hadde. Og så kommer Halden-jentene på begge sider, og begge Halden-jentene kommer foran, og... Vi hadde, jeg hadde i hvert fall to seriøse brunnforsøk, men det var ikke lett å komme fra her. Men to siste rundene skal nok innrømme at jeg lå og tenkte litt på spurten, i stedet for å tenke på å komme fra. Hadde dere bestemt hvem av dere som skulle vinne? Nei, vi satt i bilen og hoppet på dobbelt, og det klarte vi.